Ok, er du klar? Ja. Og da begynner vi. Ja. Hvor mange sønner fikk Adam og Eva? 2. På en skala fra 1 til 10, hvor kondis har du? 6. Hvor mange kjærester har du hatt? Jeg er ikke Jeg er ikke så mange, nei. Hva liker du best med Inge? Skal jeg ta bilder? Han er til å stole på. Hva liker du minst med han? Nei, du må lære. Tida går. Han er litt for snill. Hva var det verste du gjorde som ungdom? Jeg gjorde ikke noe galt. Hva er prisen på det dyreste møbelet i huset? Det må være TV-en da. Er det et møbel? Kan ikke sitte på den. Nei, ikke noe lenger. Men prisen? Ikke bilen. Hæ? Prisen? Hva er prisen på TV-en da? Hva var det? 15 000? Hvor gamle er barna dine til sammen? 32. Skriv Jesus med 3 ord. Radikal. Fornuftig. Og sikkert nok så klok. Hvilken drøm har du som ikke har blitt oppfylt? Og det er mange. Rundreise i Afrika. Wow. Applaus.